Han har antagelig på en eller annen måte kommet bort til en IED, altså en hjemmelaget bombe, en veibombe. Venstre ben er amputert overfor kne. Høyre ben så er foten amputert. Og hånden er amputert, store bruddskader i venstre arm. Det er fire fingre igjen på høyre arm, eller høyre hånd. Og det er jo fryktelige skader for alle, og ikke noe også, og enda verre her i Afghanistan. En afghansk mann i 20-årene våkner opp på det norske feltsykehuset i Meymaneh etter timesvis med livreddende operasjoner. Han skal ha jobbet 2 år i Iran for å spare penger til bryllupet sitt. På vei hjem til forloveden sin skal han ha blitt rammet av en veibombe. You can tell him that he's been here in this military hospital for 5 days. Kirurgene brukte 11 timer på blant annet flere amputasjoner. Etter 5 dager på sykehuset ser det ut til at livet er reddet. Det er et lite medisinsk under at han helt tatt har overlevd, sånn sett. Han hadde så store skader og hadde ligget så mange timer uten behandling før han kom til oss. Men pasienten skulle egentlig ikke ha vært innlagt her. Vi fikk en telefon fra det sivile sykehuset her nede i Meymaneh. Og de anmodet oss om å ta imot en hardt skadd soldat. Senere viste det seg at han ikke var soldat, men trolig en sivil afghaner. Når han først ble tatt inn, er det uvesentlig hvem han er. Vi har jo hatt litt forskjellige typer pasienter. Vi behandler også opprørerne, da. Taliban, men det er ikke alltid vi vet hvem som er hvem, for å si det sånn. Men for oss så spiller det egentlig ikke, når vi først er på sykehuset, så spiller det ingen rolle for oss hvem de er. Og vi er såpass ærlige at hvis vi har våre egne inne, altså at det er nordmenn som er skadet, for eksempel, så blir vi jo berørt av det. Såpass ærlig må vi være. Faren til den afghanske pasienten får besøke sønnen på feltsykehuset. Kapasiteten på feltsykehuset er begrenset. Når pasienten er utenfor livsfare, må han derfor sendes enten til det lokale sykehuset eller til familien. Sivilpersonell er en utfordring å få videreevakuert i vårt system, fordi behandlingskapasiteten på sivile er veldig lav. Han vil være helt avhengig av hjelp i et land med mangelfullt helsevesen. De er helt avhengig av hjelp av familie, at familien støtter opp under. Og for en fattig familie så er vel det rett og slett en stor belastning. Så jeg skjønte det at mange ender som rett og slett som tiggere, for eksempel, hvis ingen tar seg av dem. Skudd- og eksplosjonsskader er de vanligste skadene som behandles på feltsykehuset. Vei- og selvmordsbomber utgjør en stor trussel for soldater og sivile. Da en selvmordsbomber 2 uker tidligere drepte 10 personer, var det lokale sykehuset så fullt av skadede at denne gutten og flere andre ble tatt inn på feltsykehuset. Nå er 7-åringen tilbake for å få fjernet flere splinter. Faren til gutten forteller at en selvmordsbomber plutselig dukket opp. Sikkerhetsvakter prøvde å holde han tilbake, men han la seg ned på bakken og detonerte eksplosivene. Det var der sønnen ble skadet. Så det var vel splintskader og litt overfladiske skader. Han ble operert i magen, for vi trodde at han, eller kirurgene, kunne ikke utelukke splinter inn i mageregionen. Tell him if he finds any more, the next time we'll take him out, okay? But I think that's it. Det er på en måte det verste vi får inn, små barn. Det påvirker oss alle, og veldig tungt, men når vi ser resultatet av det vi gjør, så er det jo kjempebra. Det er jo det er liksom belønning i seg selv. Pasienten som skal ha blitt rammet av en veibombe har til nå ikke vært klar nok til å bli fortalt om skadene. Når han selv spør om hva som har skjedd, informerer helsepersonellet om amputasjonene. At han har vært i en eksplosjon, og at han har mistet begge ben og en hånd og sånne ting. Så vi snakker litt rundt det. Og
ser jo på tolken for så vidt at han blir litt preget av hele situasjonen, men pasienten selv er jo, han er nok litt i sjokk, han er, men han virker veldig klar. Forteller meg det at, at hvis det er sånn, så er det Guds vilje da. Så han er veldig opptatt av om vi kan skaffe han en kunstig ben og hjelpe han sånn at han får en del av føleligheten tilbake. Det har jeg sagt at vi ikke i utgangspunktet har muligheter til, fordi sykehuset vårt er sånn som det er. Det er jo helt forferdelig. Det, man har jo nesten ikke noe svar til han. Det er så lite vi kan gjøre videre, annet enn det vi har gjort til nå, og reparere så godt vi kan og prøve å få han så sterk som mulig. Og deretter så er det ut av våre hender. Og nå har vi på en måte gjort det vi kan, og nå er det på en måte tilrådelig å kunne overføre den. Så det her er jo en vanskelig diskusjon, hvor langt skal vi gå liksom. Behovet i Afghanistan er uendelig.